Lengsel. Hva lengter jeg etter? Hva mine behov? Og hvorfor trekker jeg meg unna? Kommunikasjon og følelse. Har jeg en verdi? Hvordan kan jeg tro at jeg har noe å bidra med når jeg ikke klarer å kommunisere? Hvorfor jeg er redd for å merke mine egne behov? Hva er det jeg vil formidle? Hva er mitt egentlige mål? Fortvilelsen må få slippe til. Har avvist mine behov, mine følelser. Da fikk jeg rett til eksistens. Kun slik kunne jeg leve. Men det må ikke være sånn. Må frigi følelsene. Gi dem rett til å leve på deres egne betingelser. Kan ikke kommunisere noen budskap før jeg anerkjenner mine behov. Og jeg ber om hjelp.